Det som har skjedd nå er at jeg fikk en telefon fra denne karen. Svein, kjære Svein. Og hva var det du ringte meg for? Nei, altså, det slo meg bare at, at jeg har vært gjennom ganske mye I høst. Og, ja, og når jeg ble tatt på livesendingen også, så tenkte jeg at fader, nå har jeg lyst til å ta igjen. Så det som planen som jeg har, Svein har laget her nå, det det at Bård og Vegard, de tror de skal på et Aftenposten-intervju. Det de ikke vet at vi står her bak. Med noen kaker, og det ikke bare oss. Nei, nei, det jeg tok meg hele den verste gjengen bak her, og klare til å, til å på en måte være min solidaritet mot Ylves. Til alle dere som har sett på programmet, se for dere alt jeg har vært utsatt for, sånn at helten blir ordentlig jævlig. Skjønner du? Prøv å gå gjennom alle faenskapene de har gjort. Juling. Ordentlig grise kaka inn I trynet på deg. Ordentlig. Drit om den brekker nesa.